I dag en dag for utdeling av blomster, og det spesielt de som ikke har vært yrkesmessig involvert i den epidemien vi har hatt nå. I dag deler jeg ut blomster til publikum. Til deg som innbygger i Farsund, og som har gjort en kjempejobb med å følge opp de retningslinjene vi har gitt. Så nå skal jeg få lov å benytte anledningen til å dele ut en blomst. Den blomsten til deg som har opplevd koronaviruset på kroppen, som har opplevd belastningen ved å være smitta, og som har opplevd kanskje å bli syk, og faktisk noen få har også vært på sykehus. Blomsten til deg. Den kan aldri ta bort det vonde du har vært igjennom, men vi tenker på deg og ønsker deg god bedring, og ser gjerne alle dere friske og oppe på beina når det lir litt på. Og jeg tror det veldig viktig, nå har vi brakkesjuka alle sammen. Vi så lei av alle begrensningene som følger med koronaviruset. At jeg tror det viktig å lage noen stemningsskapende ting også fram mot jul. Og det fullt mulig hvis du tar noen forholdsregler og praktiserer de smittevernreglene som vi har gjentatt til kjedsommelighet. Det fortsatt mulig, men i mindre målestokk og på litt andre måter. Så her gjelder det å være kreativ. Hva kan du finne på som i tråd med smittevernreglene og som gir julestemning? La tanken løpe. Rent smittevernmessig så de som kommer hjem til jul fremmede. Så de som bor og studerer særlig i områder med høyt smittetrykk, sånn som Oslo og Bergen, de må ta noen ekstra forholdsregler før de reiser hjem. Og jeg tenker at hjem til jul det naturlig å reise, så noe forbud mot å reise hjem ikke aktuelt på dette tidspunktet, men det noen ting som må være på plass for at det skal skje trygt. For at du skal komme hjem og være hjemme på en trygg måte, så har Folkehelseinstituttet og regjeringen lagd noen få punkter i en sjekkliste. Og det viktige at man begynner å tenke på det allerede nå, så man kan forberede seg mot jul. Og det viktig at du som student finner disse punktene, eller du som venter student hjem kan informere studenten din om disse punktene. Og det viktige nå fram mot jul at studentene har færrest mulig kontakter på fritiden og i omgangskretsen sin. At man har nøye hoste- og håndhygiene, både som student på studiestedet, men særlig når du kommer hjem. Og i hjemmesettingen skal man holde avstand de 10 første dagene, og spesielt 2 meter til de i din familie- og omgangskrets som hører til den sårbare gruppen for et alvorlig forløp av covid-19. Endelig så det sånn at hvis du får symptomer, så må du isolere deg og gå og teste deg med en gang. Og hvordan du skal få testa deg, det finner du på kommunens internett hjemmeside eller på Facebook. Men det viktig for meg å si at du velkommen hjem, og vi ønsker deg en riktig god jul hjemme hos dine, og at dere kan få en god julefeiring selv om vi har koronaviruset. Men det avhenger at du gjør din del av jobben.